Det en TV-serie som blir sendt på Trondheim TV og Trønder TV, som handler om klubben Stjørdals-Blink. Første sendingen allerede 25. mars. Så her gleder vi oss til. Hva byr vi seerne på? Det finnes jo en del sånne type serier som følger gjerne et lag, eller nå det jo gjengen fra Årdal som følger stett på TV 2 Play. Her blir nok en litt annen variant. Vi skal selvfølgelig følge A-laget til Blink, men vi ønsker også å komme tett på klubben. Også veteranene, comeback-tiltaket, FIDE som er arrangementene våre, breddefotball. Det blir ikke et... Det blir ikke et innblikk i A-laget, men det blir et innblikk i klubben Stjørdals-Blink. Det bestemt en hyppighet på det her også, og det blir det sendet. Det skal sendes hver 14. dag, så det vil si at det blir, hvis det regner rett, 7 episoder før sommeren, og så tar vi en liten pause i sommeren når alle har ferie, og så kommer vi tilbake til høsten med 7-8 episoder, og så skal vi avslutte da med Blinkallan 2. november. Håper at vi kan avslutte med å feire noe der. Det en potensielt anselig antall svåre vi kan gå til her da. Ja, det jo det. Trønder TV og Trondheim TV jo linjært på TV og ligger jo ut på de fleste kanalboksene. Så det jo en million husstander som tar inn den kanalen her. Så mange tror jeg nok ikke skjer det hver uke, men kanskje blir det noe når Blink kommer på TV-en. Så de sier jo at det mellom 50 og 100 000 i uka som gjennom sendingene, så vi håper at det blir litt flere, og at alle dem nå ser på midt i Blink da, på Trondheim TV og Trønder TV. I tillegg til dette så vil vi fortsatt produsere stoff til hjemmeside og Facebook da? Ja, altså også de episodene her vil jo bli gjort tilgjengelig på YouTube-kanalen vår og i sosiale medier, men vi skal fortsette å lage Blink TV med intervjuer før og etter kamper og gjerne også fra arrangementene våre. Så her blir midt i Blink blir noe ekstra som skal vise klubben, og så skal vi opprettholde det gode trykket vi har på våre egne produksjoner rundt laget, A-laget og klubben vår. Første sendingen, Kevin, når du kommer den uka? Nå skal det spilles inn heftig denne uka her. Så 25. mars. Skal den begynne på rotasjon på Trønder TV, og da går det jo gjennom hele uka, så da har man en hel uke på å få med seg episode 1. Så både inn mot påske og i hele påske kan du nyte første episode av Midt i Blink.